Hallo folkens, dette her Monsi, og velkommen tilbake norske byggeklosser. Grunnen til at jeg på menyen her, og ikke inne i serveren, er fordi at jeg har et litt problem på en måte. Jeg er på en måte støkk. Dere skjønner det, at jeg har vært en tur i Nether, og så før jeg skulle samle litt sånn netherrack, for å fortsette på et hus jeg skal lage. Problemet er at jeg skulle hjem igjen fra Nether, og så måtte jeg over et svært lava hav for å komme meg tilbake til portalen min. Og det som da hendte, da, at jeg hadde laget denne broa, var midt over denne lavaen, og så kommer det selvfølgelig en ghast og skyter meg av denne broen. Jeg får panikk og logger ut på et sekund, altså jeg rekker ikke å dette ned i lavaen, men akkurat nå er jeg i lufta. Så neste gang jeg logger inn nå, så kommer jeg til å dette ned i lava og miste alt. Og jeg kan jo nevne det jeg har da. Som du så i forrige episode, så hadde jeg full diamant armor, alt var enchanta. Det hadde jeg på meg nå. Jeg har full diamant toolset, og det meste der er enchanta, og det har jeg så på meg nå. Jeg har sånn 5 stacks med nether quartz, som jeg samlet inn, brukte 3 timer på å samle inn. Det kom jeg til å miste, og så tok jeg med selvfølgelig masse andre ressurser da, som jeg hadde samlet inn for å fortsette på huset. Så dette her, ja, det her skjedde for et par dager siden, og siden har jeg ikke logget inn. Så jeg er veldig spent da på hvordan dette kommer til å gå. Det er tydeligvis en her på nå. Vel, men nå får vi bare se da, hvordan det her går. Nå logger jeg inn, og så får vi se. Nå håper den glitcher så plutselig jeg er hjemme igjen. Vi får nå se, men ja, jeg kommer nok til å miste alt jeg hadde om å gjøre alt på nytt, på en måte. Eller jeg har jo huset sånn fortsatt, men jeg må nok få tak i alle de tingene jeg hadde da. Så logg inn. Åh, shit. Jeg dør. Dette går ikke bra, bare sånn. Åh, jeg er støkk. Nei. Ok, det var litt overrødt jeg hadde, men jeg hadde masse ting. Ah. Ja, nå er vi her igjen. Dette er forresten det nye huset. Jeg hadde egentlig tenkt å... Ja, nå mistet vi alt sammen. Faen, jeg sier vi, men det er jo egentlig jeg da. Men dere er liksom hjemme da. Ja, nå mistet jeg som alt jeg hadde. Som jeg har svettet for. Vel, nå har jeg bare svettet det tilbake, holdt på å si. Jeg bare setter den der. Sett ned lyden litt også, kanskje. Den var ikke så høy da, men... Kanskje bare jeg som har veldig høyt. Ja. Nei, nå er det... Nå er det bare å finne alle disse ressursene igjen. Diamanten og... Få tilbake alle levelene og sånn, det... Ja. Ja, det var vel egentlig bare det jeg skulle vise dere. At jeg datt i lavaen, at jeg hadde det problemet. Men ja, dette her er i hvert fall da en liten by jeg har laget. Jeg har ikke kommet så alt for langt. Jeg har satt et par timer og jobbet med det her. Det tok meg evig til å få alle disse ressursene da. Og det var jo derfor jeg skulle ned til Nether, for å foretake sånne der Nether Quartz som jeg har her. For jeg trengte mer av det. Men selvfølgelig nå mistet jeg alt sammen da. Det var min Steam, hvis dere hørte den. Ja, så jeg har kommet... så langt på dette huset da. Jeg vet ikke hva det skal være, men dette her er i min nether portal, holdt jeg på å si. For de som skjønte det. Vi har, hver spiller har fått sin egen nether plot. Jeg nevnte det her i forrige video, men for de som ikke så den, så alle har fått sin egen nether plot, det vil si sin egen portal til nether. Og så, hei du. Og så får de sin egen plass da. De har sånn, cirka 1000 ganger 1000 blokker. Jeg vet ikke helt, men det er sånn cirka det, tror jeg. Au. Her sånn. I hvert fall. Åh, shit, nok er noen nederkart da. Ja, ja. Da får jeg løpe. Oi, litt sånn små legg der. Ja, da får vi bare kjøre hjemover. Jeg håper dette var en hjem. Ja, det er det. Ja. Så sånn er det da. Nå må jeg samle alle ressursene tilbake da. Og levelene. Åh, jeg hadde liksom spart opp til den pickaxen da. Jeg hadde efficiency 4 og unbreaking 4, om ikke det er helt veldig, og fortune 2. Og det er jo ganske bra egentlig. Men det var ikke så lent, nei.
Ja, så det er lite dritt, og jeg mistet alt sammen. Tenk på alle de diamene som bare forsvant, og ikke minst alle den nede quartzen. Ja, ja. Jake er jeg på. Jeg kan si forresten hei. Hei forresten. Ikke det, sånn. Ja, så vi kjører rett og slett hjem. Vi går rett og slett hjemover. Skal vi se. Her ser det som det skal bli en tomt eller noe. Der bor jeg. Bra, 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 bra. Ok, nei, jeg har selvfølgelig noen diamanter igjen, men jeg tror ikke jeg skal gå med fullt utstyr med alle de diamanttingene sånn neste gang til the end. Hvorfor ikke her egentlig? Ja, den der skal jeg ta med senere. Ja. Jeg vil rett og slett bare å... Ja, her har vi alle disse chicken nuggetsene, holdt jeg på å si. Hva får jeg nå? Ja, fikk en del egg da, i hvert fall. Jeg har noen diamanter. Jeg har 26 diamanter. Det går ut. Jeg skal bare prøve å sette på en texture pack. Men jeg er litt usikker på om det kommer til å legge litt nå. For min del. Jeg satt den på nå. Nå bare står den litt stille her. Der da. Neida, det gikk fint, egentlig. Jeg lurer på om jeg skal bruke den her, egentlig. For å være helt ærlig. La oss se. Sånn, greit. Jeg tror rett og slett jeg bare kommer til å sette stash meg litt opp med diamantene. Og sånn, og bare komme meg litt igjen, og så tror jeg avslutter. Det var egentlig ikke noe spesiell episode her, sånn. Ja, i hvert fall. Bare så for å fortelle litt hvilke situasjoner jeg var oppe i, da. Men nå har jeg kommet meg tilbake, og det er et par dager siden jeg sist spilte. Jeg har ikke logget inn siden jeg datt og fikk panikk. Så har jeg ikke logget inn, jeg fikk helt panikk, ja. Ja, vi kan rett og slett egentlig bare ta og lage full iron armor. Jeg tror jeg skal finne en del diamanter før jeg begynner å lage full diamant. Men nå har vi ikke nok, vet du. Ja, vi har en del her. Ja, som sagt, jeg tror jeg skal... Nei, nå lagde jeg to stykker av den. Så har jeg akkurat ikke nok, da. Jeg tror det er 7. Er det ikke? Noe sier meg at jeg faktisk har det her. Ja, jo, jeg kunne faktisk ikke reparert det. Jeg tenker ikke så mye, altså. Oppi der. Ok. Jeg trenger litt mer sticks. Det var et eller annet jeg sa, men nå husker jeg ikke hva jeg sa inn. Ja. Men jo, jeg tror nok det tar en stund før jeg lager diamant armor. Jeg må være sikker på at jeg har ganske mye, før jeg spalderer det meste. Sånn. Jeg tror ikke jeg lager meg noe sånn... Nei, det skal ikke der. Nei, det skal ikke der. Jeg har fullt kategorisert her. Om dere ikke så den der oppdateringsvideoen forrige videoen jeg la ut, så se gjerne den. Det var forrige video, episode 2. Og der viser jeg litt rundt... Nei, men ikke bare det. Ja, på serveren og sånn. Ta rett og slett litt mat. Nå har jeg lyst på brød, lenge siden. Jeg tror ikke det har skjedd noe særlig mer, egentlig, siden sist. Nå har ikke jeg sjekket, da. Jeg har ikke vært på serveren her. Jeg vet rett og slett ikke. Ja, men jeg tror rett og slett det her egentlig var det. Nå har jeg fått i hvert fall litt sånn iron set, og diamant pickaxe og diamant sword. Og nå tror jeg skal gå og mine litt for å finne mer diamanter og andre ressurser. Og så må jeg selvfølgelig tilbake til Nether da, for å få tak i disse Nether Quartzene. For det trenger jeg for å fortsette på huset mitt. Ja, det var sånn... Det har tatt så mye fra Nether nå, av de Nether Quartzene, at det nesten ikke er noe mer igjen av de som er nærmest på den da. Og jeg mistet jo selvfølgelig det meste. Jeg hadde et par stacks, så... Det er litt kjipt, og så mistet jeg alle levelene mine, og nå husker jeg ikke hvilke level jeg var i, men det kan ikke ha vært lite. For jeg hadde samlet så mye, og jeg hadde mye fra før også.
Nei, men Grete, jeg tror jeg rett og slett sier takk for meg. Skriv i kommentarfeltet om dere har lyst til å se meg spille med denne texturepacken, eller Default, eller ja, Faithful, eller John Smith, eller hva noe enn dere måtte ønske at jeg skulle spille. Og så kanskje jeg skal muligens ha planer om å spille med webkamera neste episode, hvis jeg får til da. Jeg har prøvd å bruke XSplit, for det er det jeg rekorder med når jeg skal ha med webkamera. Men forrige gang så ble Minecraft bare helt sort når jeg skulle bruke det på XSplit, så vi får se om jeg får fikse det. Men da skal jeg i hvert fall svette litt her igjen, og så snakkes vi i neste episode, så får vi se hvor langt jeg har kommet da. Så da prekast med. Ha det bra.